I flere århundrer har de store havdyp vært innhyllet I mystikk og overtro. Noen sier at det et dystert sted, bebodd av de underligste skapninger. Andre tror at det et fengsel som rommer de farligste monstre. Ifølge legendene har havdypets monstre kun ett håp om å slippe ut. De nødt til å finne en helt spesiell maske. En maske som det sies at alle beredt til å kjempe for og offre livet for å eie. Men den eneste måten å finne ut sannheten på å dra dit og se det med egne øyne.